Hjertelig velkommen hjem igjen, Geir. Jo, takk for det. Det er litt sånn rart når du sier hjem igjen, for det er lenge siden jeg var her. Men man er jo på en måte det når man har 6 år i klubben fra tidligere. Det har jo vært et ganske hektisk siste døgn. Hvordan har du det akkurat nå? Det er litt sånn blanda følelse, fordi at jeg vet at jeg har tatt en kontroversiell avgjørelse. Samtidig så har jeg egentlig i hele fotballkarrieren min som både spiller og trener fulgt magefølelsen min der og da. Og det har fungert ganske bra. Og det har som regel ikke gått ut over noen andre. Men denne gangen her så er det litt sånn at det er en rivaliserende klubb. Og kanskje de to klubbene som har den største rivaliseringen i Norge. Og jeg velger å gå da fra den ene klubben til den andre. Så er det et valg jeg tar, og den støyten som kommer fra de som blir sinnet, den skal jeg stå i. Men man er jo normalt utstyrt med både følelser og samvittighet. Så man kjenner litt på det da. Men så er det fotball vi holder på med, og så er det det jeg fikk lyst til her og nå. Jeg er litt sånn impulsiv også, så jeg har jo kjøpt både en leilighet og et hus, ja, uten å ha vært på visning. Så det er sånn, det går fort noen ganger. Hva var det magefølelsen din sa da, som gjorde at du tok det? Nei, altså det er jo det at man kjenner klubben fra før, og at potensialet som, det er jo laget i hovedstaden, lag nummer 1 i hovedstaden vår. Så liksom få lov til å være med litt sånn, nå kaller det moderne tid da, for det er snart 20 år siden jeg var her. Så og se litt hvordan egentlig hverdagen funker, for man etter hvert så lærer man seg litt hva som fungerer og ikke fungerer. Jeg har vært i kanskje den mest strømlinede klubben i Norge, som er Molde, som har en formel på hvordan hverdagen skal se ut, hvor mye ro egentlig en prestasjonsgruppe skal ha rundt seg for å være trygg og både føle tillit og trivsel og sånn, for at de skal være best mulig utøvere. Er det som er greia i Vålinga? Er det for kaotisk? Den verden de lever i da, det kommer ut fra stadion her. Ting går mye fortere enn det de gjør kanskje hos de lagene som presterer rundt omkring i Kongeriket Norge nå, som er de beste, ikke sant? Sånn, se på Bodø/Glimt for eksempel, og Molde. Litt mindre plasser. Er det noe med infrastrukturen i hverdagen som jeg må påvirke? Masse sånne ting som slår meg. Fordi at det er jo gode fotballspillere, og det er rammebetingelser, og alt ligger til rette. Jeg har i hvert fall lyst til å være med på å finne ut av hvordan vi kan klare å få dette laget til å ha mest mulig framdrift da. Hvilken trener er det vi får nå? En leder, trener, som liker å jobbe i team. Har jobbet sammen med masse andre trenere opp igjennom, både vært assistent og hovedtrener. Så man får inn en person som er, jeg anser meg selv for å være ganske flink til å jobbe i team da. Og jeg bruker ikke lang tid på, som en helt alminnelig utstyrt normal kar fra Rælingen, så vet jeg når jeg ser, jeg har øye for å se hvem som er flinkere enn meg til hva. Og få spilt på hele registret til det sportslige teamet, og så tror jeg at jeg leser en spillergruppe ganske bra, dynamikken, hvordan den fungerer, og jeg håper og tror selv da, at jeg er relativt flink til å både se og lytte til enkeltspillere. Det har jo gått ganske fort nå de siste døgnene. Du har ikke fått møtt dem som er i teamet ditt, men du kjenner jo til dem. Hva tenker du om det som er her fra før? Jeg tenker det er veldig bra. Så jeg tror veldig mye er på stell. Og det er jo sånne små ting. Da, sånn at det er detaljer at resultater uteblir. Det er ofte marginale ting som utløser det ene, utløser det andre. Så kanskje man går på noen litt kjedelige tap, litt sånn i siste liten, eller at man slipper inn litt for enkle mål, man driver kampen og får kanskje ikke uttelling, og så smeller andre veien. Jeg føler at Vålinga har vært litt sånn type lag i år. Og så får man jo som regel sånn fortjent over langen. Men det må bare ikke spre seg for mye usikkerhet og miste trua på det man virkelig er god på. Og jeg føler at det er ekstremt mye talent i den gjengen her, og mye kvalitet. Så man må bare passe på at ikke motstanderen får for mye ut av veldig lite. Det er egentlig første mantra mitt da, da man kommer inn her, for
det skal produseres I bøtter og spann med, med de kvalitetene og ferdighetene som her. Det har vært veldig mye snakk om tallkombinasjoner og formasjoner og alt mulig I Norge de siste tida. Hva det du står for? Nei, så det forskjellige tilnærming. Som regel jo tallkombinasjonen ofte det man forsvarer seg I. Og nå det jo sånn at de fleste laga fyller jo på med spillere med enten høye vingbekker eller så det vanlige bekker som ligger høyt. Og så det kanter som kommer inn I pocketen, som man sier, altså, som blir falske tire. Så liksom, hvor tallkombinasjonen da? Da det egentlig et offensivt spill som blir satt underveis. Og så har man jo hatt Vålerenga som har vært en sånn typisk 4-3-3 med veldig tydelighet I rollene. Så, og kanskje justert litt utifra hvilke ferdigheter enkeltspillere har, men jeg har følt at det har vært ganske lett å analysere Vålerenga. Men det har vært fryktelig vanskelig å forholde seg til når de har vært gode, for da har de virkelig vært gode på relasjoner. Så må vi se nå da på liksom, hva det vi kan gjøre med den spillergruppa vi har, for man må ikke ta bort tryggheten I rollene. Samtidig så det sånn at det kan hende at man kan skape litt trygghet ved å løse ting litt annerledes også. Og jeg har jo sett nyanser allerede nå de siste kampene som har vært ledet av de nye gutta, for å si det sånn. Det gjøres ikke helt likt. Periodvis så har det vært veldig bra, så vi får bare finne ut den modellen vi skal ha inn I de resterende kampene nå, frem til 1. august. Og da et overgangsvindu også, og da må vi bestemme oss hvilke typer det vi skal ha inn som skal være med og bidra her nå. For det trengs nok litt påfyll, men det de som her må være trygge på seg selv og bare kjøre. Takk skal du ha.